Da kan vi ønske hjertelig velkommen til nok et webinar i regi av enheten FIX ved Universitetet i Oslo. Jeg heter Bjørn Bolstad, seniorrådgiver ved den enheten, og sammen med meg i dag har vi mange spennende gjester, og vi skal altså utforske tematikken utforskende opplæring. I tillegg så har jeg fått med meg tre lærere. Det Siv Paus Brovold, jobber da som lektor på Frogn videregående skole i Drøbak. Takk skal du ha. Du skal komme til ordet litt mer fyldig senere. I tillegg har vi også med Birgitte Fredriksen. Hei. Jeg jobber ved Ås ungdomsskole. Underviser i samfunnsfag og KRLE og engelsk og litt av hvert. Ja, litt av hvert. Ja. Fint, takk. Og vi har også med oss Elin Østvik. Jeg jobber på Kuben videregående skole i Oslo, underviser i norsk og samfunnsfag. Nettopp. Og som vanlig i disse webinarene har vi også med en forskerstemme eller en ansatt ved Universitetet i Oslo. I dag er det førsteamanuensis Maiken Korshager. Velkommen, Maiken. Jeg jobber da ved Naturfagssenteret, og som Bjørn sier, ved Universitetet i Oslo. Og hvis du fulgte godt med, så oppfatter du at vi har to lærere fra videregående, en lærer fra ungdomstrinnet, men hvis du jobber på barnetrinnet, så skal du allikevel være ganske komfortabel med dagens webinar. Maiken og hele Naturfagssenteret har bred erfaring med å jobbe inn mot barnetrinnet også. Før vi slipper til praktiske eksempler, så har jeg lyst til å kort ramme inn det vi skal snakke om her i dag. Det dreier seg også om dette med utforskning og utforskende praksis. Og dere er helt sikkert klar over hvordan dette er skrevet opp og angitt i den overordnede delen av læreplanen. Her har jeg hentet opp to sitater fra det første kapitlet, som peker på hvordan skolen skal utvikle nysgjerrighet hos elevene, at de skal trene på å stille spørsmål, utvikle vitenskapelig tenkning, og at de også i skolen skal få utfolde skaperglede, engasjement og utforskertrang. Altså den nye læreplanen peker veldig tydelig mot en aktiv elev som skal være en utforskende elev. En annen del av læreplanen er jo fagplanene, og hvis man begynner å studere fagplanene, så er det noen, også her hos oss i FIX, som har telt opp hvor mange ganger brukes de ulike verbene i fagplanene. Dette er tallene for grunnskolen, og det er mest fordi at det er mest oversiktlig å telle de ulike fagene i grunnskolen. Og her er det altså angitt på de ulike trinnene. Men som dere ganske tydelig kan se, så er verbet å utforske det verbet som brukes oftest totalt sett i fagplanene. Som også peker veldig tydelig mot at elevene skal jobbe utforskende. Og så er dere sikkert kjent med at Utdanningsdirektoratet har i forarbeidene til fagplanene og i det digitale planleggingsverktøyet, så beskriver de ulike verbene. Du kan hake av på å få en verbforklaring. Hvis du ber om forklaringen på verbet utforske, så er det dette Utdanningsdirektoratet sier om dette verbet. Å utforske handler om å oppleve og eksperimentere, og kan ivareta nysgjerrighet og undring. Å utforske kan bety å sanse, søke, oppdage, observere og granske. I noen tilfeller betyr det å undersøke ulike sider av en sak gjennom åpen og kritisk drøfting. Å utforske kan også bety å teste eller prøve ut og evaluere arbeidsmetoder, produkter eller utstyr. Verbet utforske vil åpenbart arte seg ulikt i ulike fag, men for å kunne prøve å ramme det litt inn, så vet jeg at dere i Naturfagssenteret, Maiken, dere har hjulpet oss med en slags innramming av begrepet og verbet utforske. Og jeg tenkte du skal få lov å, før vi slipper til praktikerne, skal du få lov å gi en liten innramming av dette. Vær så god. Takk. Ja, som Bjørn sier, så er det jo veldig mange ord i definisjonen fra Utdanningsdirektoratet. Alt fra oppleve, eksperimentere, sanse og søke. Vi kan forenkle det litt, og tenker at det å utforske, det handler om tre ting.
Det handler om å stille spørsmål, samle data og lage forklaringer. Det å utforske, det beskriver egentlig det forskere gjør når de utforsker problemstillinger eller utforsker fenomener. Og grunnen til at man snakker om det i skolen, det er at man allerede på 80-tallet fant ut at det å la elever jobbe utforskende har god effekt på forståelsen av praksiser og tenkemåter, spesielt innenfor naturvitenskapen, men egentlig alle fag. Så det å utforske er ikke noe nytt, hverken utenfor eller i skolen. Men det som er nytt er, som Bjørn sier, at det er nevnt veldig eksplisitt i de nye læreplanene. 7 ganger, så vidt jeg kunne telle, i overordnet del, og ikke mindre enn 119 ganger i læreplanen for naturfag. Men nå skal vi høre praksiseksempler fra Birgitte, Siv og Elin, og så skal vi etterpå se mer på begrepet og utforske. Tusen takk så langt, Maiken. Vi skal så langt komme tilbake til deg litt senere, men vi skal starte i praksis. Og vi skal reise så langt sør som vi kommer på dette webinaret. Vi skal til Frogn videregående skole. Siv Paus Brovold, hos dere jobber dere tverrfaglig, men så vidt jeg vet underviser du selv, blant annet i en del realfag. Du har et eksempel til oss på hvordan dere har angrepet verbet utforske. Vær så god. Ja, jeg skal da få presentere et praksiseksempel på hvordan vi jobber utforskende med elever på tvers av fag. Og så kommer jeg også litt inn på utfordringer som vi har støtt på underveis. Vi på Frogn har forsøkt å nærme oss fagfornyelsen ved å pilotere utforskeklassen på videregående første klasse. Her ligger det jo i navnet at vi har vært opptatt av å jobbe utforskende, og vi startet planleggingen på vårparten 2019 og gjennomførte første undervisningsår 2019-20. I år så har vi utvidet til 2 klasser på VG1, og målet er at alle skolens klasser skal arbeide etter disse prinsippene i løpet av neste skoleår, i tråd med innføringen på VG2 og VG3. Så vi er hittil vant med å rekruttere elever fra hele Follo-regionen til skolen vår, det vil si Nesodden, Frogn, Vestby, Ås og Nordre Follo og Enebakk. Ideen bak prosjektet vi har kalt for Follo-linjen, det er derfor at elevene skal få utforske mangfoldet i vår region. Og siden vi jobber på tvers av fagene naturfag, geografi, samfunnskunnskap, norsk og engelsk, så finnes det enormt mange spørsmål å utforske her. Vi deler da elevene inn i grupper på 4 og 4, som samarbeider i hele prosjektperioden. Klasseteamet, som består av 3 lærere, benyttet prinsippene for baklengs planlegging og startet med å legge rammer og overordnet mål for læring. Aktuelle kompetansemål i de ulike fagene ble diskutert, og vi formulerte de læringsmetodene og målene da, som dere ser på venstre side her. Og vi ønsket at elevene skulle få bruke egne spørsmål som drivere for å motivere for arbeidet. At de skulle få førstehåndskunnskap ved å utføre et feltarbeid, i tillegg til å søke i statistisk materiale. Og at elevene får trene på tolkning, systematisering og kommunisering av funn og data. Og da landet vi på en 4 ukers forberedelsesperiode, der kunnskaper, ferdigheter og generell kompetanse trenes, og en 3 ukers prosjektperiode der timeplanen løses opp, og elevene arbeider med egne problemstillinger. Som støtte i arbeidet så brukte vi realfagsløypers modell, den utforskende sirkel. Denne modellen viser at forskning kan ses på som syklisk, at et spørsmål og utforskning av dette gjerne genererer nye spørsmål, og det hjelper oss da, både oss og elevene, med struktur
i det utforskende arbeidet. Arbeidet krever tett samarbeid og samkjøring av de ulike fagene, og derfor så møtes vi ukentlig i 90 minutter, der vi legger og justerer planer. Jeg viser her planen vi la for den første uken i forberedelsesperioden. I naturfag så startet vi arbeid med å diskutere helsebegrepet og formulere utforskende spørsmål om helse. I engelsk så ble dette fulgt opp ved å diskutere hvordan og hvorfor det er viktig å avgrense spørsmål. I geografi koblet vi på kunnskap om hvordan levekår kan måles og begynte å trene på å finne frem i statistisk materiale. Dette ble videreført i samfunnskunnskap, der folkehelsen i Follo-kommunene ble utforsket. Og i norsk så fikk elevene en innføring i hva feltarbeid handler om, før de fikk i oppdrag å observere lokalområdet og intervjue folk de møtte der. I den siste sliden så vil jeg prøve å vise litt av de avveiningene og utfordringene som vi har støtt på i arbeidet. Ved å jobbe tverrfaglig og utforskende så er det ikke lenger faktakunnskapen som er i forsetet, men det å gi rom for å utvikle et bredere spekter av kompetanser. Dette kan være med på å øke elevenes motivasjon og oppleves som mer relevant og virkelighetsnært, men nye arbeidsmåter og problemstillinger utfordrer også den uskrevne kontrakten om hva og hvordan fag skal læres. En utfordring er kompleksiteten i tematikken, det at elevene må håndtere såkalte wicked problems eller sammensatte problemstillinger som ikke har klare fasitsvar. Det å forholde seg kritisk og ta stilling, det blir ekstra krevende dersom kunnskapen er omstritt. De må da ta stilling til, er den omstritt fordi den er usikker i forskersamfunnet, eller fordi den har etiske eller politiske implikasjoner. Dette øker da behovet for god støtte og veiledning underveis, og vi bruker de forberedende ukene i forkant til å trene på metoder og enklere spørsmål, samtidig som vi hele tiden legger til rette for å utvide tematikken i selve prosjektet. For der er det jo da viktig å bygge opp under elevenes selvstendighet i arbeidet. Jeg vil også si at tiden må disponeres klokt med en veksling mellom fagteori, praktisk prosessferdighet, metodebruk og refleksjon. Og at dette brede spekteret av kompetanser absolutt utfordrer vårt syn på hva som skal vurderes og hvordan dette best skal gjennomføres. Tusen takk, Siv. Du sa, hvis ikke jeg oppfattet det helt feil, så sa du noe om at fagkunnskapen var ikke i høysete, eller noe sånt. Jeg tror en del lærere, altså, det var ikke bare det du sa, fordi du etterpå så sa du også noe om at dere jobber med fagene og jobber med fagene, faglige metoder. Så jeg antar at hvis man tror man hørte at kunnskapen ikke betyr noe lenger, så tror jeg ikke det er det du sa, er det det? Nei, absolutt ikke. Men at det er andre, altså det er ferdigheter og selve prosessen og metoder som vi også må ha fokus på. Ja, nettopp. Tusen takk så langt for et godt eksempel på hvordan dere har jobbet med dette i et ganske bredt perspektiv, i og med at dere har mange fag i bildet. Vi skal bevege oss litt nord og litt øst, og vi skal ned på ungdomstrinnet. Der treffer vi Birgitte Fredriksen på Ås ungdomsskole. Og du, Birgitte, du har også jobbet med dette med utforskning i opplæringen, og kan gi oss et eksempel på det. Vær så god. Ja, skal prøve på det. For å snakke om utforskende undervisning, så tenker jeg at jeg må si noe om klassen som et undersøkende fellesskap, og da må jeg jo faktisk dele den PowerPointen. Yes. Ja. Jeg tenkte at det å si noe om, altså det som ligger liksom
under det å kunne drive god utforskende undervisning, tenker jeg at man har en klasse som kan utforske ting godt sammen. Og da kommer dette her begrepet med klassen som et undersøkende fellesskap inn. Og det, jeg tenker at det arbeidet vi har gjort med P4C har kanskje rustet oss godt til møte med ny læreplan og det å jobbe utforskende. Så jeg skal prøve å si noe om det da. Som grunnleggende i P4C så har man fokus på at tenkning, det må trenes på samme måte som regneferdigheter og leseferdigheter og så videre. Det er ikke noe som bare kommer av seg selv, og at tenkning også både oppstår i og utvikles i et fellesskap. Det er sentralt da. Og da, når det gjelder meg som lærer eller læreren, blir da en sånn person som må ivareta et sånt dialogisk rom i klasserommet, og da tenker jeg at det her er noe som går litt sånn over tid, og noe som man starter med i 8. klasse og liksom bygger videre på. Men at læreren også da får en annen rolle til fagstoff, altså at læreren blir en medutforsker, men som samtidig har ansvar for det dialogiske rommet, ansvar for at alle skal oppleve seg anerkjent og sett og så videre. Og det, liksom, det må ligge til grunn for at klassen skal klare å jobbe utforskende litt mer. Sånn, ja. Det å tenke godt, da må man ivareta ulike dimensjoner ved tenkninga, og i P4C så har man sånn fire tenkeferdigheter som er sentrale, og det er det med collaborative thinking, ulike dimensjoner ved tenkninga vår da. Så collaborative, og det ligger liksom at vi samskaper noe, at vi forplikter oss på det vi skal gjøre og går inn i det og bidrar og prøver å bygge på hverandre og så videre. Og at collaborative, også critical, vi forsøker å være kritiske, stille kritiske spørsmål til hverandre og så videre, se ting fra flere sider, at vi skal prøve å være creative, at vi også prøver å tenke nytt og kanskje introdusere ting som vi ikke er helt sikre på at funker, men som kan vise seg å være relevant senere. Og at vi skal være caring, at vi skal ha omsorg for hverandre. Da. Det er fire sånne, hva skal vi si, ja, det kan på en måte være kjøreregler for det å ha filosofiske samtaler i klasserommet. Det kan også være en type sånn klasseregler, noe som rammer inn også med et fellesskap. Samtidig som at det sørger for at vi strekker tenkningen vår i ulike retninger. Den der anerkjennende biten ved det å si liksom det å fremme liksom, tenkning, good thinking, fremfor å bare som lærer da, understøtte det som blir sagt, gjør også at man får et mer sånn, ja, at flere blir inkludert, opplever at de har noe å bidra med, selv om de kanskje ikke tør å rekke opp hånda i en samtale på 30 da. Og så opplever man kanskje at elever melder seg på litt over tid også og deltar. Birgitte, jeg skal igjen få lov til å avbryte deg. Jeg vet at du egentlig har langt mer du skal si noe om. Vi skal litt avhengig av tiden hva vi får tid til. Jeg tror vi skal bevege oss videre til neste eksempel, og så skal vi se om du kommer inn på igjen med de praktiske eksemplene senere. Det du har gitt oss, hvis vi skal merke oss veldig, er å tenke klassen som undersøkende fellesskap, og at vi må bygge noen måter å snakke sammen på, undersøke sammen. Det skal vi ta med oss videre. Og jeg tror også skal vi bevege oss videre til Kuben videregående, til norsk, og her tror jeg nemlig fortsatt at samtalen er et vesentlig stikkord. Du, Elin Østvik, du har noen eksempler på dette. Vær så god. Det var en veldig bra introduksjon, eller en innledning fra Birgitte, for det passer perfekt til det praksiseksempelet jeg har med. For jeg skal snakke nettopp om utforskende samtaler med
utgangspunkt i tekster. Det jo mye av det vi driver med i norskfaget, tekster altså. Undervisningsopplegget jeg skal presentere inspirert av Beate Børresen fra Oslo Met, som har jobbet masse med samtale i klasserommet. Så hvis man vil vite mer om det her, så anbefaler jeg hennes arbeid. Det er da gjennomført i mitt fag, norsk, i en VG3-studieforberedende klasse. Og det som var mitt formål da jeg laget det her opplaget, var at jeg ønsket at elevene i større grad skulle ta ansvar i læringsprosessen, at det ikke skulle være så styrt av meg. Jeg ønsket også å i større grad åpne for elevperspektiv når vi jobbet med tekster, for jeg merket at det ofte ble min tolkning som ble styrende. Selv om jeg prøvde å få elevene til å si det jeg tenkte, så var det liksom min tenkning som fikk mest plass i klasserommet. Og så ønsket jeg å trene elevene i det å stille spørsmål. Det er kanskje særlig det som er den utforskende delen her, tenker jeg. At det å evne å stille spørsmål er viktig hvis man skal være utforskende. Og i norskfaget så driver vi også mye med kommunikasjon, så jeg ønsker å skape refleksjon over hva som gjør en faglig samtale god. Undervisningsopplegget i veldig korte trekk. Jeg skal nå snakke om to økter, som det også var ting som ble gjort tidligere, som ble trukket inn i det arbeidet her. Så var økt 1 at elevene fikk litt informasjon om undervisningsopplegget, at vi skulle se en film sammen, og deretter ha en elevstyrt utforskende samtale. Så jeg forklarte dem litt hva jeg mente med det. At jeg ville si at det var dem som skulle styre samtalen etter filmen, at jeg ikke skulle delta. Så vi en film som heter Sameblod, som kan knyttes til faginnholdet i norskfaget. Etter at vi hadde sett den filmen, så hadde de individuell forberedelse til samtalen. De fikk tips fra meg til fagstoff som kunne være relevant å se på, og også instruks om å forberede spørsmål til den samtalen som skulle finnes det dagen etter. Og dagen etter var altså økt 2, der vi hadde de her samtalene. Da hadde jeg på forhånd laget samtalegrupper på 4 elever, men også en publikumsgruppe som på 4 elever, som var med og hørt på samtalen. Og så hadde de her 4 elevene i samtalegruppa en faglig samtale, der jeg ikke hadde lov til å bryte inn i det hele tatt. Så jeg satt i et hjørne og tok notater, og det gjorde også de 4 publikumselevene. Og så måtte de holde det gående i 10 minutter. Og så, når det hadde gått 10 minutter, jeg tok tida, så stoppet klokka, og så hadde vi en metasamtale, der jeg fikk delta, og der også publikum fikk komme innspill, som handlet da om hvordan det hadde vært for elevene å ha denne samtalen. Og så hadde vi til slutt en skriftlig egenevaluering, der de også fikk sagt litt om det, hva de syntes hadde vært utfordrende, hva de syntes de hadde fått til, hvordan det hele hadde vært. Og da opplevde jeg at elevene synes det var veldig krevende. De var veldig lite vant til å selv være ansvar for å drive samtalen, selv være dem som stiller spørsmål. Som regel, så, i hvert fall i mine timer, da, så er det jeg som stiller spørsmålene, og så prøver elevene etter beste evne å på en måte finne riktig svar. Elevene synes det var veldig vanskelig, men det gjorde at jeg skjønte at dette var noe vi burde jobbe mer med. Så det er en form her videreført flere ganger, og opplever at de blir stadig flinkere. Tusen takk, Elin. Et konkret og fint opplegg, hvor du både lar elevene være de som driver samtalen, og også lar noen elever være det du kaller publikum, eller observere samtalen. Vi skal overlate ordet til deg, Maiken. Jeg har lyst til å knytte en liten kommentar til alle de 3 eksemplene vi har, for du startet i dag med å si at utforskende undervisning handler om at man stiller seg noen spørsmål, eller noe man lurer på. Og jeg synes vi her har fått 3 innganger til dette, hvordan henter man opp elevenes
spørsmål. Jeg tror du kommer til å gi oss en viss systematikk rundt dette. Vær så god, Maiken. Takk skal du ha. Vi har jo dette seminaret nå som har tittelen utforskende undervisning. Og hvis vi ser på definisjonen utforskende undervisning, så handler det egentlig om en elevsentrert undervisning. Utforskende undervisning handler rett og slett om å ha fokus på elevene, som vi har hørt om i disse eksemplene. Men det er jo elevene som skal jobbe utforskende, det er jo ikke læreren. Det som er lærerens rolle, det skal jeg komme litt tilbake til senere. Innledningsvis så hørte vi at det var mange ord i definisjonen, og at vi kan forenkle den litt, som det vi ser her. Og utforske handler om å stille spørsmål, samle data og lage forklaringer, slik som det er illustrert her. Men som vi har hørt i eksemplene fra Siv, Birgitte og Elin, så gjør elevene jo veldig mye mer enn bare de tre tingene der. Det kan jo illustreres for eksempel ved den figuren som vi ser her. Og da ser vi at når elever jobber med utforskende arbeidsmåter, så handler det både om at de observerer ting, de stiller spørsmål, de planlegger å gjennomføre datainnsamlinger, de organiserer og tolker data, og så diskuterer de resultater og lager forklaringer basert på de dataene. De kommuniserer resultater, og så stiller de nye spørsmål. Figuren her viser jo at det kanskje er en litt sånn syklisk prosess, men det som kjennetegner prosessen å jobbe utforskende, er jo ofte at elevene går fram og tilbake i prosessen, og kanskje går flere runder i en sånn prosess. Jeg synes det var veldig interessante eksempler fra skolen, fra skolene, som dere har presentert. Og det vi hører er jo at det å jobbe utforskende, det kan være store prosjekter. Men det trenger ikke å være det. Å jobbe utforskende kan også være veldig enkelt. Det kan være en kort aktivitet, for eksempel legge et matpapir i hånda di. Observer hva som skjer, prøv å finne ut og forklare. Du kan eksperimentere, du kan snakke, du kan lese hva som skjer. En slik aktivitet kan jo ta 10 minutter. En annen ting er at utforskende trenger jo ikke å være praktisk arbeid. Det kan også være å undersøke for eksempel påstander eller spørsmål. For eksempel om livets utvikling, og så bruke tekster for å finne data og bygge forklaringer basert på tekst. Innledningsvis så sa jeg at det å utforske ikke er noe nytt, hverken utenfor eller i skolen. Og de argumentene som vi har hørt i mange, mange år, er at det å la elever jobbe utforskende, det kan gi dem en forståelse av naturvitenskapens praksis og tenkemåter og vitenskapen innenfor mange fag. Dette har blitt forsket veldig mye på innenfor naturfagsdidaktikken siden 80-tallet. Noen studier de viser at det å la elever jobbe utforskende, det har ikke så god effekt på læringsutbytte. I de studiene som viser det, så er det slik at elevene har fått veldig mye frihet og ansvar, for eksempel ved åpne forsøk, der de har mye frihetsgrader, kombinert med ingen eller veldig lite veiledning fra læreren. I de studiene så kan elevene få det vi kaller en kognitiv overload, altså de opplever at det er uklare mål, og derfor så bruker de kapasiteten sin til å finne ut av hva de skal gjøre, uten kanskje helt å forstå hvorfor de gjør det. Men de aller fleste studier på det å utforske
Det viser at det har en positiv effekt på elevers læring og motivasjon. Og det er fordi at når elever får mulighet for å jobbe med en problemstilling, så kan de både utvikle ny kunnskap og øve ferdigheter, som også ble nevnt her i praksiseksemplene. I de studiene så viser det seg at det som gir aller best læringsutbytte for elevene, det er om de får laget forklaringer basert på evidens, altså data de har samlet inn, enten egne data eller andres data, og at de får jobbe med å utvikle, forbedre og begrunne forklaringene sine i flere omganger. Så det er mye mer enn bare å samle dataene, det praktiske, men det å lage forklaringer. Så er spørsmålet hvordan man skal lykkes med dette. Og ettersom utforskende undervisning er en elevsentrert undervisning, så handler det jo om at elevene er i sentrum, som det var flere som sa her i stad. Da blir læreren en som fungerer som tilrettelegger og veileder, snarere enn en kilde for kunnskap. For at en sånn utforskende undervisning skal gi elever godt læringsutbytte, så er det viktig at læreren både gir elevene friheten til å utforske, men det krever også, som ble sagt i stad, både rammer og støttestrukturer for elevene. Utfordringen er at en del lærere oppleves som tidskrevende og som en kompleks arbeidsform. Derfor så trenger lærere ofte støttestrukturer de også. Hvordan skal vi tilrettelegge for at eleven kan jobbe utforskende? Og til det så har vi en del det vi kaller didaktiske modeller som kan gi lærerne støtte. Jeg har bare tenkt å nevne en av dem, og det er den vi ser her, som heter 5E-modellen. 5E-modellen den ble utviklet på 80-tallet av et amerikansk miljø ved Colorado Boulder Universitet, og den er senere oversatt og tilpasset til norsk kontekst. 5E-modellen er en didaktisk modell som kan støtte lærere både i planlegging, gjennomføring og evaluering av det vi kaller utforskende undervisning eller elevsentrert undervisning. På engelsk så starter alle disse fem fasene, engasjere, undersøke og så videre, med E, engage, elaborate og så videre. Derfor heter den 5E, og det navnet har vi beholdt. Jeg skal ikke si så mye om den, annet enn den første fasen er engasjerefasen, som handler om å aktivere elevens forkunnskaper og skape et læringsbehov. Og vurderingsfasen ser dere er plassert i midten, og det er fordi vi både snakker om underveisvurdering og sluttvurdering, og derfor er det en viktig del som er integrert i alle faser i undervisningen. Men alle fasene kan forekomme flere ganger i løpet av at elevene utforsker. Så da er spørsmålet, hva gir en slik modell til lærere? Her om dagen så var jeg så heldig å prate med lærere fra en barneskole i Bærum. På den skolen så bruker de 5E-modellen til å planlegge undervisningen sin. Og den siste uken så har de hatt et prosjekt for elever på første trinn, som de kalte Reisen til Mars. I løpet av hele uka så hadde de både praktiske og litt mer teoretiske aktiviteter, og de var både inne i klasserommet og ute. Og så skulle de på slutten av uka reise til Mars. Når vi spurte lærerne hva har 5E-modellen betydd for undervisningen deres, så svarte de. De lærere gjør nå aktivitetene sammen med elevene og opplever at vårt engasjement smitter over på elevene. Jeg tenker at det sitatet illustrerer det sentrale i utforskende undervisning, at det er elevsentrert, og det handler om et samspill mellom lærere og elever. De
Videre så sa de at vi har fått mer variasjon i undervisningen fordi vi tenker på alle fasene. Dette opplever vi gjelder for alle fag. Større spenn og variasjon, og det har blitt lettere å kombinere det faglige både ut og inne. Disse sitatene her viser veldig godt hva 5E-modellen kan hjelpe lærere med, og er i tråd med mange studier som viser at det er en god støttestruktur for mange lærere som knagger for en utforskende undervisning der elevene får jobbe utforskende. Så utforskende undervisning handler altså om at læreren skal legge til rette for at elevene skal jobbe med utforskende arbeidsmåter. Og det har vi jo hørt både fra praksiseksemplene og fra mange studier, at det kan bidra til et godt læringsutbytte. Men det handler ikke bare om hva elevene gjør. Det handler om en balanse. Da er studier som viser at det er en positiv sammenheng mellom undervisning der elever får jobbe utforskende, men at den positive sammenhengen, den går bare til et visst punkt. Hvis elevene konstant utforsker og jobber i veldig åpne utforskende timer, så vil den effekten gå ned, og kanskje til og med bli negativ. Det er også studier som viser at elevene må ha frihet til å undersøke og undre seg, altså ikke bare følge instruksjoner, spesielt når de jobber med forsøk eller feltarbeid. Men som vi har hørt fra flere innleggene her, og det jeg sa tidligere, så trenger elevene rammer og støttestrukturer. Så balansen her handler om en balanse mellom elevansvar og lærerstyring, og en balanse mellom kanskje hvor sjeldent og hvor ofte og hvor langvarig prosjektene skal være. Så det å lykkes med utforskende undervisning og utforskende arbeidsmåter for at elevene skal få et godt utbytte, det handler om et samspill mellom undervisning og læring, og mellom lærere og elever. Med det så har jeg lyst til å avslutte med en episode fra barneskolen som skulle reise til Mars. Og da var det en elev som kom hjem. Hun pakket tannbørsten sin hjemme hos mora. Og så spør mora, kommer ikke du til å savne meg når du reiser til Mars? Nei, mamma. Det går bra. Læreren min er jo med. Tusen takk, Maiken. Det kan jo stå som et siste her kan jo stå som et slags mantra for all undervisning. Det går bra, læreren min er med. Vi har hørt tre eksempler, eller tre lærere gi eksempler på hvordan de jobber utforskende. Og så har vi prøvd å si noe om hvorfor, og jeg introduserte jo med å si at dette står i læreplanene. Det er på en måte en vesentlig begrunnelse, men du har samtidig gitt en annen begrunnelse. Oppfatter jeg det riktig, Maiken, hvis du sier at hvis jeg hadde vært en litt skeptisk lærer og sagt hvorfor i himmelens navn skal jeg jobbe utforskende, eller hvorfor skal elevene mine jobbe utforskende? Hva vil være det korte svaret ditt på det spørsmålet? Korte svaret vil være at jeg tror det blir mer gøy og mer lærende å være både lærer og elev. Nettopp utforskende metodikk og utforskende undervisning kan også være en glede eller være en inspirasjon og gjøre berikelse for også for lærerjobben, ikke bare for elevene. Et godt perspektiv. Og så hørte du noen eksempler, og du, det kanskje kommer litt brått på, men de lærereksemplene som vi hørte før du kom inn, samtale i norsk, follow-linjen og så videre. Har du noen råd til disse lærerne? Hvilke grøfter bør de unngå? Du har ifra indirekte nevnt det, men kan du knytte det enda mer konkret til de eksemplene?
Nå var det korte glimt av gode prosjekter, tenker jeg, og flinke lærere som har et stort engasjement. Men jeg tenker at det som kanskje er viktig hvis man også skal med andre lærere på laget, det er å tenke at det trenger ikke å være så stort. Det trenger ikke å være så langvarig. Vi kan ha undervisning hvor vi av og til jobber med utforskende. Du startet også med å gi oss et eksempel på dette matpapireksempelet, som så vidt jeg vet så har dere det ganske godt beskrevet på hjemmesidene til Naturfagsenteret, som en liten 10-minutters økt. Man kan gjerne jobbe utforskende i en liten del av en time, og det kan også være en påminnelse for oss alle at ikke det må være svære omfattende temaer og prosjekter. Vi har fått et par spørsmål inn, Rosnek. Så har jeg også et spørsmål etter hvert til Birgitte, men disse spørsmålene fra deltakerne først. Vær så god. Ja, det var et spørsmål som kom ganske tidlig inn, som hovedsakelig tror jeg var rettet mot Siv, men jeg tror at alle der ute i praksisfeltet kan svare på det. Spørsmålet er da, når dere tar kompetansemål fra ulike fag og jobber tverrfaglig, hvordan vurderer dere da kompetansen i det enkelte fag? Ja, da skal jeg forsøke å gi et svar. Altså, det er et kjempegodt spørsmål. Det er i hvert fall helt sikkert. Og gjennom de to årene som vi har testet ut utforskermetodikk, da, på skolen, så har vi prøvd ulike varianter. Og vi har ikke funnet den ultimate varianten enda. Jeg er litt usikker på om den finnes. Så vi tenker kanskje at variasjon i vurderingsformer gjennom skoleåret er veldig vesentlig. Men det vi gjør, vi vurderer alltid fellesproduktene sammen. I lærerteamet da. Og i akkurat Follo-linjen så har vi valgt oss avisreportasje som produkt. Så det er jo et felles produkt som alle lærerne er igjennom og diskuterer kvaliteten på det da. Akkurat dette prosjektet, det er jo litt spesielt fordi det er så utrolig åpent tema. Det er så mange retninger elevene kan velge når de skal velge egne spørsmål og utforske. Og det kan være da at en elevgruppe velger i veldig naturfaglig retning, eller spørsmål i veldig samfunnskunnskapsretning. Og dermed så kan det hende at i det samfunnskunnskapsretta, at det kanskje er litt mangelfullt med naturfag der å vurdere på. Så da har vi kommet opp med at vi løser det med å ha egne vurderinger i de ulike fagene, og så passer vi på at det blir spredt utover hele perioden da. Så bare som eksempel så jobber elevene akkurat nå i grupper i naturfag med to selvvalgte spørsmål i tema helse. Og det skal legges frem da neste uke. Og jeg får da mulighet til å vurdere elevenes arbeid på helsebiten da. I geografi så er det en idé om at etter at prosjektet er ferdig i uke 16, så i uke 18 så skal vi ha en mer skriftlig tradisjonell prøve på tema om levekår og demografi, sånn at vi får dekket opp liksom fagkunnskapene i de ulike fagene da. Tusen takk for et veldig flott svar, Siv. Jeg vet ikke om det er noen andre, Elin eller Birgitte, som også har lyst til å kommentere noe i de baner, alt jeg på å si. Men vi har et spørsmål som er ganske konkret rettet mot Maiken sitt innlegg. Da er det en som spør, bør ikke frihetsgrader knyttes til elevenes måloppnåelse? Bør ikke elever med høy måloppnåelse også stå friere med hensyn til frihetsgrader? Du snakket om cognitive overload. Det er jo et veldig godt poeng her. Så dette med frihetsgrader er det ingen fasit på. Men da tenker jeg at det handler, akkurat som det blir sagt her, om elevenes forutsetninger, men så handler det jo om hva er det du ønsker eleven skal oppnå.
For hvis du ønsker at eleven skal lære å forholde seg til en instruksjon og følge den veldig nøye, så kan du i prinsippet ha null frihetsgrader. Men da er det ikke utforskende heller. Hvis du derimot ønsker å trene elevene å tenke veldig kreativt og løse problemer, og vet at de har forutsetninger for det, så kan du ha mange frihetsgrader i alle deler av for eksempel forsøk eller en oppgave. Så det er et godt poeng at antall frihetsgrader, det er ikke sånn at det er en fasit på det, men de studier som har undersøkt det viser at passe akkurat midt på er på en måte det elever trenger for at de skal kunne tenke kreativt og undre seg, men samtidig så får de en støtte, de får på en måte en dytt i den retningen man ønsker de skal gå. Tusen takk, Maiken. Og så vet jeg jo også at Bjørn, du hadde vel et spørsmål? Ja, jeg har et spørsmål til Birgitte. Nå hadde vi litt tekniske problemer med fremlegget Birgitte, men jeg vet, Maiken snakket tidligere om at hvis utforskende undervisning skal fungere, så må det være en innramming fra læreren. Læreren måtte hjelpe elevene. Og jeg vet, særlig den siste av de planlagte plansjene du hadde tenkt å vise oss, så har du mange eksempler på hvordan en lærer kan hjelpe elevene til å tenke, eller hjelpe elevene til å utforske. Om ikke du får vist dem, kan du kanskje i hvert fall referere til noen av disse. Men måter man kan støtte elevenes tenkning på, altså i en samtale for eksempel, da, altså hvis man utforsker begreper i samfunnsfag, kan man jo bruke, altså for å få de til å snakke sammen, så kan man jo bruke sånne type verktøy. Tenkte jeg skulle vise bruk av en sånn begrepsfirkant, at elevene først tenker litt selv, hva kan begrepet feminist, hvilke fire ord må jeg ha med meg for å kunne liksom, beskrive det begrepet, og så snakker de litt sammen om hvilke fire elementer må vi ha med, altså de må bli enige. Man kan bruke sånne type verktøy for å få i gang dialog dem imellom, og for å vri dem ut av en sånn jeg skal svare riktig på spørsmål, eller si det læreren forventer tankegang. Så det er jo en måte for å liksom sette i gang en samtale. I en sånn samtale hvor læreren er mer aktiv, altså sånne type diagram, da jobber kanskje elevene i smågrupper. Hvis læreren er mer aktiv, så kan jo det å spørre etter elevenes egne erfaringer være fint, få de til å utdype, komme med begrunnelser, moteksempler, sånne type ting. Jeg vet ikke om det var litt det du var ute etter, ja, Bjørn. Fint, dette er gode råd. Kanskje er det åpenbart for mange lærere, men og som det ble sagt her tidligere, det er ikke sikkert at dette med utforske er nødvendigvis nytt for mange lærere, men vi skal gjøre mer av det, og vi har fått noen begrunnelser for det. Så tusen takk for de rådene. Før vi avslutter, så har jeg lyst til å si noe om, eller at vi sammen skal si noe om hvor tidligere kan finne mer om dette. Du, Birgitte, du nevnte Philosophy for Children, eller P4C, som vel er en kilde til råd og tips om dette her, det finnes en del. Maiken, vi har naturfagsenter, eller naturfag.no er vel en god kilde. Jeg vet ikke om du vil utdype det noe mer, som et sted hvor folk kan søke mer informasjon, eller få mer konkrete råd, eller? På naturfag.no så har vi jo ulike temaområder, og der har vi da samlet korte artikler, med noen referanser som man kan lese hvis man vil ha litt bakgrunnsteori. Og vi har også da alle figurene som vi har utviklet og som man kan laste ned og jobbe med. Og mange av disse er jo da knyttet direkte inn til konkrete undervisningsressurser som også finnes på naturfag.no. Bare nevne jo at selv om de er i naturfag, så får vi ofte tilbakemeldinger at dette er noe mange lærere finner nyttig. Ikke bare naturfagslærere. Før vi avslutter helt, så
Jeg har lyst til å stille deg et spørsmål, Elin. Du, jeg håper du med oss fortsatt. Nå har du selv presentert hvordan du har jobbet, og så har du hørt en del andre lærere, og Maiken også fra universitetet, som har sagt noe om tilnærmingen her. Er det en liten detalj som du tar med deg fra dette webinaret, som du tenker, dette skal jeg legge til mitt lærerrepertoire, dette skal jeg merke meg? Mange detaljer jeg kunne tatt med. Men jeg synes det var veldig viktig det Maiken sa, om at det ikke trenger å være så stort. Og det opplever jeg ikke at det å gi elevene ansvar for å finne spørsmål, for eksempel, det er jo en sånn liten ting. Jeg synes det er en viktig ting, at det trenger ikke å være, selv om det hørtes veldig spennende ut, de større prosjektene og utforsket linje og sånt, så kan det jo være små ting. Håper alle tar med. Fint, tusen takk. En god liten oppdaterende detalj. Vi skal nærmere oss avslutningen, og avslutningen på dette webinaret skal som vanlig faglig leder i FIKS Øystein Gilje få lov til å stå for. Vi sier takk for oppmerksomheten så langt, og lar Øystein avslutte det hele. Og med det så ønsker jeg alle sammen takk for i dag.